så er altså den gaten som da går hele veien fra Lidområdet og inn til Funchal og til den gamle bydelen. Da kommer man jo forbi katedralen og turistinformasjonen og to forskjellige parker. Vi har jo mange fine hager og parker her på øyen. Her inne i byen ligger mer de som hører til kommunen. Men de er jo koselige å spasere litt rundt i de også, men ellers så har vi jo de som er litt mer kjent, som er den botaniske hagen.